også. Jeg fikk ikke en pony. Men du fikk jo en veldig fin bok. Men hvis ikke jeg får en pony, slutter jeg å tro på deg. Men da mister jeg jo kraften min. Det var bare nisjukken. Nei, det går ikke an. Vil du ha noe annet nå? Det kan ikke være. Vent og sjekk. Ok. Vær så god. Nå, vær forsiktig. Vent. Hvis tårene blir borte, og du vil gråte mer, putt lange mann i øyet, så kommer det nok fler. Det var bra jeg fulgte nisseparagraf 3. Alt jeg har skuddsikker vest.